Elevene fra Farsund kristne grunnskole forsker på verdensrommet. De har sendt en hel ballong, lastet med både kamera og GPS, 30 000 meter til vars, og bildene fra ferden de ligger på internett. Benytt anledningen i dag til å høre mer om hva de fant ut, og hva som er neste steg i arbeidet. Hei, og vi kommer til Newton-gjengen. Akkurat nå så er jeg i Kristiansand i torget. Så jeg går rundt omkring og får gratis ting og gjør så forskjellige ting her. Er naturfag kult? Ja, selvfølgelig er det kult. Ja, Så har du en mobillader. Hei! Er det greit? Ja, Har dere hatt en fin dag i dag? ja. Hva har dere fått? Vi har fått veldig mye. Dette er kult! Det skal du holde dere. Ja. Riktig god morgen alle sammen, og velkommen til Forskningstorvet i Kristiansand 2011. Her har vi vært i 15 år, og her skal vi komme til å være de neste 15 årene også, særlig når vi får så fint vær som det vi har fått i år. Jeg vet ikke hvem som har forbindelse med hva, men det har i hvert fall vært heldige alle disse årene, og vi regner med at vi blir heldige i tiden fremover også. Nå skal vi foreta en høytidelig åpning. Høytidelig. Forskning er jo så mangt, og vi skal få et uttrykk, et musikalsk uttrykk fra Ansgarskolen. Og det er Sunniva Johansen fra musikklinja på Ansgarskolen som er solist. Opp igjen. Sånn. Så tar man loddebolten på og prøver å holde det fast. Så slipper du. Så stivner det. Nå har det stivnet. Nå er det hardt. Nå vil ikke den løsne der. Nå har du kontakt med det. Har du lyst til å prøve selv på den? Med begge hendene. Bare ikke brenn deg. Som det da ser her, er at det er 3000 volt. 300 000. 300 000. 300 000 volt i dere. Ja. Så ja, det er veldig Jo, visst. Ja. Og for et fly vi skulle krasje, så brukte vi den. Nå har du nok. Så, du fikk det til. Og så må du bare holde den på, for nå er den FN har utropt 2011 til det internasjonale kjemiåret. Og Forskningsdagene har fulgt opp dette ved å velge kjemi til årets tema. Det vil dere se når dere går innom flere av bodene her i dag. Du, dette var interessant. Har du lyst til å prøve selv på neste med å bruke begge hendene og gjøre det ordentlig, eller vil du ha hjelp? Jeg tror jeg står på litt. Du vil ha litt hjelp.